Ja, det så ikke ut som det har blitt så mye bedre i Stavanger. Snøen ligger der ennå. Det har kommet litt regn på den, så nå har den blitt sånn skikkelig ekkel. Også. Hvis det blir frost, så har du det gående. Frost? Ja, se her. Helt utrolig. Det er den kaldeste dagen vi har hatt i Merida noensinne, tror jeg. Jeg tror faktisk det har vært minus 3 grader i natt. Og sol er det jo da. Nei, sånn kulde, det er ikke noe kjekt altså. Bare se på bilen. Hvis vi skulle ut og kjørt nå, så måtte vi sannsynligvis skrapt forruten. Jeg tviler på at vindusviskerne tar det der. Jeg har faktisk sovet ganske dårlig i natt også, på grunn av kald trekk. Nei, dette får vi gjøre. Dette må forandres. Vi får sette vår lit til langtidsvarselet. Og som vi ser så skal denne kulden holde seg i mange dager. Det er helt grusomt. Vi må få til et eller annet så det går an å sove i alle fall, for her er det for kaldt nå. Vi vil ikke ha dette! Uff, uff, uff. Men jeg vet de vil ikke ha det i Norge heller, og det er vel ingen i Norge sin feil. Altså, luften kommer ifra nord, det er det ingen tvil om, men jeg skal ikke anklage nordmenn for å være ondskapsfulle og sende oss kald luft. Ha en fin dag!